Hei, navnet mitt Ole Audun Vi. Jeg førsteamanuensis i prosjektledelse ved NTNU. Jeg har doktorgrad i hverdagsledelse. Hva gjør ledere og prosjektledere i hverdagen sin? Dette undersøkte jeg ved å fotføre skygge 4 ulike teknologiledere i nesten 200 timer. Det mest slående med mine observasjoner denne store forskjellen mellom hverdagen til ledere og hva teoriene bøkene sier at ledere gjør. Hvis du at ledere bruker mellom 60-80% av tida si på å kommunisere, i hvilket studium lærer du om kommunikasjon? Hvis du at ledere og prosjektledere både må håndtere egne og andre folk sine følelser? Hvis du at som prosjektleder så en av de aller viktigste jobbene dine, det å være rolig når ingen annen det. Hvor lærer du da å håndtere ansatte som sint, trist, glad eller sur? Det da sånn at ledelse mer et håndverk enn et fagfelt? Det da sånn at ledere først og fremst lærer gjennom å gjøre seg erfaringer, prøve ut ulike handlinger? I så fall, hva da vitsen med å ta kurs i ledelse? Hva kan teorier hjelpe oss med? Jo, teorier de hjelper oss til å sette ord på de erfaringene vi har gjort oss. Vi som fagfolk, vi kan bidra med teori, med begreper som kan hjelpe deg til refleksjon. Refleksjon som fører til et bredere forståelse av den situasjonen du står overfor, og flere alternative handlinger som du kan velge mellom. La meg prøve å illustrere dette her. I løpet av kurset så tar jeg opp tema knyttet til ledelse, makt og skjulte politiske mikrotaktikker. Det gjør dypt inntrykk på meg når en kursdeltaker kommer bort til meg i pausen og sier: «Du, nå skjønner jeg hvorfor jeg ikke liker at sjefen min gjør som han gjør.» Det dem som sier at prosjektledere bare trenger å fokusere på oppgaven, men prosjekter de består av folk. Og prosjektledere de nødt til å også være ledere, forholde seg til folk, motivere dem, inspirere dem for å få et prosjekt til havn. Kurset, ledelse og organisering av prosjekter går mer inn på dette her, gjennom forelesninger, diskusjoner og praktiske øvinger. Dette kurset inngår i masterprogram i organisasjon og ledelse, og jeg håper å se deg på dette kurset for å lære mer om denne tematikken.